stille. Det er varslet i dag at det skal komme en oppdatering. Det kan hende den kommer nå når kronprinsparet om noen straks kommer frem til Finse. De skal jo dit for å være med på det som heter Finse-kurset, som er Røde Kors sitt kurs i redningsledelse i Vinterfjellet. Og det skal de være med på ifra nå i ettermiddag og i morgen. Og så får vi tro at kanskje de snakker litt med pressa som har møtt opp her når de kommer frem. Ser et tårt komme inn der, ja. Toget kommer, nærmer seg, eller den er på stasjonen. Er det et godt tegn at kronprinsparet utfører de oppdragene som planlagt? Ja, absolutt. De har jo ikke sagt noe, men når de setter seg i denne røde kongevogna som vi ser med i toget her, og reiser på det planlagde oppdraget, så betyr det at deres bekymring ikke er alt for stor, og at de kan ha business as usual. Det er et godt tegn. Nå ser vi at toget stopper på stasjonen, og det som du sier, det er en rød vogn. Det er kongevogna som er koblet til. Dette her er, sånn som jeg har forstått, ikke noe rutetog, men et ekstra tog. Og kronprinsparet gikk jo på i Asker, heimbygda si, i føremiddag, og er nå fremme på Finse. Der skal det visst være både kaldt og vindfullt, så det blir friskt å komme ut der. Og så får vi se om de da vil sette sine ord på den situasjonen som vel mange nordmenn, vi må vel si det, er nysgjerrig på. Det er nesten som alle forventer å kjenne seg litt som en pårørende som har rett på å få vite litt om hvordan det går med kongen. Her ser vi at døra har gått opp, og det betyr vel at de kanskje er på vei ut. Vi vet jo at dronning Sonja er sammen med kong Harald i Malaysia. Dronning Sonja er med på ferietur. Kongeparet har vært på ferietur her i en vekes tid. Det er de to som er på ferie, så vidt som jeg vet. Jeg vet ikke om noen andre er med. De liker jo å reise på vinterferie, og har likt de siste årene å reise langt. De har vært på Påskeøya, de har vært på Mauritius, de har tatt familien med til Sør-Afrika, og ikke Vinterfjellet som kronprinsparet nå er på. Og her ser vi kronprins Haakon og kronprinsparet er ute på perrongen. De skal besøke Røde Kors i dag. Ja, blir tatt imot av folk på perrongen her. Skal vi se. Hilse på velkomst. Beredskap på, i ordets virkelige forstand, og beredskap i Vinterfjellet er viktig i den sesongen vi går inn i nå, med fine forhold i fjellet og påske og det som venter, og at en da har fokus på det å ta vare på sikkerheten. Så ser vi at det er skikkelig vinter der akkurat nå. Det er alltid sånn at kronprinsparet må helse på folk når de kommer en plass, og prioritere det å helse på de som er fremmøtt, framfor å gå til pressa, og sånn må det jo være. Det er folk som har forberedt dette besøket og venter på at de skal komme, og når de nå er der, så er det den første innleggende praten før de eventuelt går og snakker med pressa. Så er det så mye vind ute at jeg vil tro at de vil gå inn hvis de skal snakke med pressa. Men vi får vente og se hva som skjer rundt det. Det er jo både deltakere fra Røde Kors og andre frivillige organisasjoner og offentlige redningsetater som er med på Finse-kurset, som kronprinsparet skal være med på deler av. Og her blir det selfie og gode greier.
Kronprinsen er altså regent, så kronprinsen er vårt statsoverhoved nå når kongen er i utlandet. Kongen er jo på ferie og har ikke ansvar som statsoverhoved på grunn av det, men kronprinsen er altså kronprinsregent og skal etter planen være det ut neste onsdag. Ja, ikke sant? Kongen skal etter planen være tilbake igjen 8. mars. 7. mars skal han være tilbake i landet og holde statsråd 8. mars er planen, og de planene er ikke endret i kalenderen så vidt så jeg kan se. Da har de kommet inn i varmen. Vi ser at det en del presse som har møtt opp, og de stiller seg opp nå, så da skal vi få høre hva de har å si til pressa. Så er alle som skal være inne her på plass da? Ikke gå på den her. Sånn. Fornemmelig, så er vi klar. To sekunder. Kan vi gå litt lenger bak? Så litt lyset. Ja, det er mange som føler omsorg for kongen nå. Forståelig nok. Vi fikk muligheten til å snakke litt med moren og faren min i dag morges før vi satte oss på toget. Og da syntes vi at, og det virket som at formen var litt bedre. Kongen var ved godt mot, så det var fint. Nå har livlegen hans også kommet til Malaysia og har egentlig dannet seg et første bilde i hvert fall. Og tilbakemeldingen er egentlig tilsvarende da, som inntrykket vårt var i dag morges selvvis. Så det han trenger nå er nok å være på sykehuset noen dager til og få litt ro og hvile og behandling. Er kronprinsen urolig for situasjonen? Altså, det er jo bra at det går bedre. Det synes jeg er fint. Det er klart alderen hans tilsier jo at det er jo greit å behandle dette ordentlig. Nå er han i veldig gode hender. De er flinke på sykehuset der. Så det er fint at det er lagt såpass godt til rette. Han er i en god behandling. Hvor bekymret er det at dette skjer når han er så langt hjemmefra? Ja, nettopp. Det er jo litt langt hjemmefra. Men nå går det bedre med han, og legen hans er der, og det går litt bedre. Så nå trenger han litt ro noen dager, hvile og god behandling, så ser det ut som dette går bedre. Hva var det kongen sa i samtalen du hadde med ham tidligere i dag? Hva han sa? Nei, som sagt så følte han seg litt bedre og var ved godt mot. Så det var hyggelig å få snakket litt sammen. Så vi har jo holdt kontakten selvfølgelig disse dagene. Vet du noe om når kongen kommer hjem? Det har vi ikke tatt stilling til enda. Vi får ta en ting av gangen. Nå har livlegen ankommet sykehuset, har fått muligheten til å møte kongen og gjøre seg opp en mening om situasjonen selv. Og så får vi ta hjemreise litt etter hvert og avgjørelsene rundt det. Ja, da skal kronprinsparet få lov til å fekke igjen. Takk for det. Så ses vi senere.